Velkommen til Vlogmas! Hvor excited er vi? Så mye! Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, jeg er her sammen med Cornelia! Så bare få lov til å stå der og posere litt, mens jeg sier at det her er andre år på rad som Cornelia skal være med i en Vlogmas-video, og det er vi veldig takknemlige for. I dag så skal vi bake litt, det gjorde vi vel ikke forrige gang? Da vi tegnet forrige gang. Forrige gang så tegnet vi. Guro pleier egentlig å bake, for det er Guro som er flinkest til å bake av oss to, men i dag så tar vi da de to som har tydeligvis er dårligst på det. Vi skal lage lussekatter for den store Lucia-dagen, som er om 1,5 måned eller noe sånt nå. Og så først så går vi gjennom hva vi trenger, og så er det bare å sette i gang. Vi trenger Tine meierismør, helmelk. Eller lettmelk, som du sier. Wow! Feil ingredienser. Melk. Gjær, saffron, eller gurkemeie, som vi har byttet det ut med. Gurkemeie, sukker, salt, kardemomme, hvetemel, pønt. Vi begynner med å smelte smøret i en kjele på ovnen, og så skal vi ha opp med melka og varme det litt sammen. Og så til slutt skal vi da ha opp litt gurkemeie. Steg 1 var å smelte smøret, da var det 150 gram smør, det er 5 dl melk, og så har vi rørt opp i en halv teskje gurkemeie, som da er i stedet for safranen, for safran er dyrt. Nå har jeg latt 50 gram gjær bare aktiveres opp i denne melkeblandingen, og så skal jeg kjøre det litt. Litt kjappere enn det da. Ja, det var trekk. Ta-ta! Nå skal vi ha 150 gram sukker oppi. Vi skal nå ha oppi mel, 13 dl for å være eksakt. Og en halv teskje salt og 2 teskjer kardemomme. Jeg tenker hvis vi heller oppi den først. Heller oppi den først. Oi, skål. Og så let's go. Rører vi litt sakte mens vi tar opp resten. Litt og litt. Deien begynner å heve i 30 minutter, og vi er veldig fornøyde. Vi har fått igjen en veldig bra deig, synes vi. Mye bedre enn det Guro noen gang hadde greit. Absolutt. Ikke tvil engang. Nå har vi bare rullet halvparten av deien ut i en pølse og delt dem opp i biter. Du skal få i hvert fall 20, sto det, av deien, og så skal man forme lussekatten. Og da kan man egentlig lage hvilken som helst form man vil. Man kan lage S-er, eller kringler, eller man kan lage, hva heter sånne, sånn... Spiral, det er ikke det det heter. Hva heter det? Jo, spiral! Når du har fylt et helt bakebrett med lussekatter, så skal de heve i 15 minutter til, og så skal de pensles før vi setter dem inn i ovnen. Sett ovnen inn på 250 grader, for de skal stekes på høyt nivå, holdt jeg på å si. Nei, de skal stekes på 250 grader i 58 minutter, og jeg synes det var veldig mye grader i forhold til hva man pleier, men da tydeligvis skal de hurtig stekes da. På 48 minutter? Neida, 5-8. 5-8? Ja da. Jeg trodde du sa 5-8. Neida, det hadde vært... Da hadde vi brukt dagen i dag, for å si det sånn. Så nå skal den få lov til å heve i 15 minutter, og så må vi pensle etterpå. Før man setter inn i ovnen, så tar man selvfølgelig og pensler litt med et pisket egg. Så kan du valgfri ta på så mange rosiner du har lyst på. Hvis du har lyst på rosiner i det hele tatt. Vi er veldig glad i rosiner. Vi er rosinjenter. Vi er rosinjenter, men vi har lagd noen på brett nummer 2 uten rosiner, så vi måtte liksom variere litt, da vet du. Ja. Men de ble... Hvis du ikke liker rosiner på boller, skjerp deg. Ja. Så pappa, skjerp deg. Vokser opp. De ble veldig, veldig fine. Jeg synes vi har vært flinke. Nydelig. Hva vet vi nå? Jo, altså vi kan bake. Så nå må du bare være med i flere bakevideoer neste år. Amen. Og vi sier en stor takk til Cornelia. Vi har jo ikke smakt. Det var litt varme da. Blåser.
Mua. Godt. Vi kan bake! Woop, woop. De ble veldig gode. Jeg vet, jeg høres skikkelig overrasket ut, jeg vet ikke hvorfor, men de ble veldig gode. Men tusen takk til Cornelia som ville være med på videoen. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin desember. Oh my god! Ses vi i morgen til en ny vloggmess og vloggmess-video. Ha det!